Er det noen kjekke karer på jobben da? Mm. Er det noen kjekke karer på jobben? Nei. Nei, jeg kan vente heller på et sånt sted. Men jeg hadde en stilig kunde i dag. Bergenser, skipsreder eller noe sånt, tenker jeg. Han kjøpte en diger flakong av den dyreste parfymen. Og så spurte han om vi ikke kunne gå ut når han kom til byen igjen. Han så så nifs på meg, altså. Forstår du ikke mat av deg, ja? Har så lite, så. Lukk opp, da! Behold deg selv, da! Hei, nå har du matet på! Mat? Kjøpte du ikke røyk, da? Her er kaffe. På med kjelen. Jøsse, nå har du arvet, da. Det var pølse, der! Ella, smak på den, du. De gjerde jeg skjønner du bare har noe å gi bort. Jeg skjønner ikke hvordan vi har spist. For 3 dager siden hadde vi en hel butikk. Få låne litt av deg, Ella. Ja, men jeg har bare til frokost i morgen. Hjemme hadde vi alltid nok av mat. Eller dusen. Lengter du hjem igjen, du, da? Ikke de akkurat. Å, jo da. Du trivs best med mora di diltene her da, på deg bestandig. Ingen er som mor. Jeg bare håper du skjønner hvor glad jeg er, ja. Vi alle sammen, forresten. Blir ikke sendt i meg, da, Maiken. Ja, men jeg er sulten. Det rumler i magen på meg. Se her. Ta deg en røyk, da, skjønner du. Hva er du så glad for? Vent på julenissen. Ja, det blir du feit, da. Vil ikke si du ikke tror på julenissen? Og du skal se, der kommer den. Vær så god og stig på. Takk. Ja, her har de tingene jeg snakket om. Ja. Ja, de ser det gamle, fine ting alt sammen. Nå, hva syns du? Er det det bildet der i Stockholm? Ja, jeg har arvet det. Det er et gammelt, fint bilde, men jeg liker ikke kuer. Jeg vil heller ha det litt mer moderne. Tja, jeg kan tenke meg å betale 200 for alt sammen. 300 er det minste jeg kan la det gå for. 250, ikke en øre over. 300? Ja, ja. Ja, la gå da. Så tar jeg med bildet med en gang, og så henter jeg resten i morgen. Må jeg ha den ære å invitere damene på festmiddag? Biff med løk og stuvakorn! Få mer korn, da. Skjønn biff, altså. Jeg tror vi har et glass vin, ja, dere. Vinkart? Ja.